Ja, kamp mot Klepp på lørdag, Astrid. Ja. Hva tenker du om det? Nei, først og fremst så gleder jeg meg veldig til å komme hjem på besøk og treffe gamle lagvenninner. Og så har jeg planer om at vi skal vinne da. Så jeg gleder meg jo til deg òg. Men vi må jobbe hardt for det, ellers så går vi på en smell, tror jeg. Ja, det, vi har jo litt, ikke bare gode erfaringer med Klepp å gjøre, det er vanskelige kamper. Nei, jeg husker alltid når vi... Når jeg spilte på Klepp at, på hjemmebane, da skulle motstanderne jobbe hardt for å vinne mot oss. Mm. Så når vi skal ned der nå, så må vi gi alt. Ta hver duell, for de legger ingenting imellom i alle fall. Det var kjempeflott. Da sier vi lykke til. Takk for det.